tidligere i Deadline. Vi har en mistenkt. Jeg vil ikke at du skal begynne å leke noe etterforsker igjen. Dette er en sak for politiet. Jonsen er uskyldig. Jeg har funnet et spor. Anne, ikke gjør noe dumt nå. Anne? Det er Svarstad. Hør her. Bombeekspert sendt hjem fra Afghanistan. Du gjetter aldri hvem bombemannen er. Du måtte stikke nesa di borti det her, Anne. Du er den eneste som er smart nok til å skjønne hintene. Men også den eneste som er dum nok til å komme alene. Skulle gjort som meg, du andre. Laget din egen overskrift. Så kanskje du også hadde blitt redaktør en dag? Jeg er allerede forberedt. Overskrift er morgen. Terningen sprengte til himmels. Neste episode.